Hei, velkommen til en ny YouTube-video. Nå jeg på vei til bussen, for å ta bussen til Mortensrud. For jeg skal på jobben. Jeg ser dette været. Det snør, og det snør, og det snør. Det helt... helt for jævlig. Er det mulig, altså? Det 5. mai, og så snør det. Og så blåser det til det går. Herregud, ass. Jeg tror det skal være fint vei i dag, jeg. Men nei da, det gjorde det ikke. Dritt vær, bokstavlig talt. Kunne jeg snø øya også? Herregud. Nei ja, jeg får bare kjempe meg gjennom dette snøværet her til bussen. Så ses vi en YouTube-video. Kalt er det også. Ja, ja, men da ses vi til en YouTube-video. Ha det. Uff, meg. For jævla vær.